Alright alle sammen, da har vi det her, kom i posten i dag. Jeg skal endelig få gleden til å teste ut Prime. Vi har fire forskjellige smaker å prøve ut her og nå. Vi har Prime Metamoon, vi har Prime Ice Pop, vi har Prime Lemon Lime, og vi har Prime Orange. Yeah! Ok, så fire smaker. Før noen spør, jeg kjøpte det her på Fast Candy. Link kommer til å være i beskrivelsen. Det har basically vært utsolgt der lenge nå. Det blir utsolgt dritfort. Så jeg gikk inn og hadde på push notification på spesifikt alle de forskjellige smakene de har inne. Eller i hvert fall hadde inne. Og nå på lørdag når jeg våkna, så fikk jeg en push notification om at de fire smakene her hadde kommet inn. Og jeg sa bare effit og kjøpte dem med en gang. Og innen mandag så var de her. Så nå tar jeg opp smakstest av de fire her. Jeg kommer mest sannsynlig også til å prøve ut dem resterende smakene som de har på Fast Candy når det kommer inn. Mulig burde få en ilon innen den tid, fordi det her er ridiculously dyrt. Men jeg sa jo for deg, det her er jo en hydration-drikk laget av Logan Paul og KSI. To youtuberer jeg har sett for så vidt ganske masse på begge to egentlig. Mest KSI by far, men begynte å se litt på Logan og sånn for et år eller to sider, ish. Jeg liker begge to sitt content hvertfall. Jeg er drit excited for å smake det her. Jeg tenker vi bare hoppet rett inn i det. Så aller først nå i dag, så tenker jeg at jeg har lyst til å starte med Prime Ice Pop. Det er den her som kan da være sånn fanget oppmerksomheten min mest, vil jeg si. Jeg liker fargen. Jeg tipper at det her kommer til å smake litt sånn... Vel, jeg mener, i navnet så sier det seg jo litt selv også. Jeg tipper litt sånn saftis, kanskje. Noe i den duren. La oss håpe at det her smaker det jeg ville at G-Fuel Snow Cone skulle smake, som det absolutt ikke gjorde. Så jeg tror det er minimalt med sukker i den greien her. Jeg tror ikke det er koffein. Fordi det her er ikke energidrikk, det er en hydration-drikk, så jeg guess det bare er for å holde seg sunn og... hydrert, I guess. Å nei, faen, det er godt! Shit! Altså, vet du hvor dyrt den driten her er? Det er sånn som jeg gjerne vil kjøpe i butikken, sånn 24-7, liksom. Det har de ikke. Du må bestille det på nett for fucking 200 kroner for en flaske. Altså, den skitten her bør komme i butikken om det skal være så himla godt som det er. Ikke at det kan vi vet, det høres ut som at jeg overdriver, men... Shitten her danser faen meg på tunga mi. Ok, så det er sinnssykt søtt. Jeg kan ikke fatte at ikke det sukker er. Så det står at det er basically 0% sukker, men det står samtidig totalt sukker 2 gram. Det er veldig forfriskende i munnen min. Det smaker veldig, veldig søtt. Jeg vet, det er masse kokosvann og sånt oppi den shitten her. Det er liksom, det er veldig rikt på smak, men samtidig så sliter jeg meg å på en måte påpeke nøyaktig hva det smaker. Jeg vet, det er massevis av smaker her. Det er i hvert fall ikke mildt. Det gir meg jo litt som Powerade, Gatorade-ish vibes, egentlig. Jeg vil si at jeg kanskje minner litt om den gråe Powerade-en. Nå er det en stund siden jeg har drukket den da, men det er i hvert fall det nærmeste jeg klarer å sammenligne det med. Det har en litt snål ettersmak på en måte. Det sitter veldig igjen i munnen din, men det er veldig søtt også da, så det er på en måte litt digg. Jeg føler det kan være litt på kanten til kvalmen det, kanskje. Sånn om du sjøgger den eller sånn, så tror jeg du kanskje blir litt kvalm. Litt spesiell lukt her, jeg tror det er kokosen. Med tanke på smaken, de kan forstå hvorfor de kaller det for Ice Pop. Det er veldig lite deskriptivt av meg, men bare sånn det gir mening at det heter det, så det vil si at det er et hint av hva smaken heter i selve smaken. Gir det her mening, er det noe? Jeg føler at det var sykt vanskelig å sette ord på nøyaktig hva det smakte. Men det er i hvert fall noe sånn saftis-aktig som foregår der. Veldig, veldig søtt. Forfriskende indeed. Nesten litt for søtt, egentlig. Føler meg for så vidt hydrert. Liker det. Det skal være sunt også. Definitivt noe jeg ville drukke, i stedet med en varm sommerdag. Og om det her faktisk er en ting som kommer til å komme i norske butikker og være der fast, liksom. Tror definitivt at jeg kunne kjøpt det ganske ofte. I kjøp er egentlig ganske ofte for tida Gatorade og lignende nå. Og Powerade, den blå. Designet, det er jo veldig sånn snowcone-aktig design, egentlig. Jeg tenker liksom saftis i flere forskjellige farger. Da er det liksom rød, hvit, blå. Du tenker jo liksom at det er veldig sånn søtt og syntetisk på grunn av det her. Selve flaskedesignet er veldig greit, føler jeg. Jeg føler at det er ganske default, men det funker for noe sånn. Jeg liker liksom måten logoen bare tar opp all plassen på, og du bare... Det er ganske gjenkjennbart. Da, selv om det egentlig er et ganske simpelt flaskedesign. Jeg tenker det appropriate med en ganske solid 7 av 10 til den her, egentlig. Ok, jeg tror jeg er nesten mest excited for å prøve den her. Metamoon, eller Metamoon, som det står her. Designet her også, veldig kult. Jeg ser hva de går for med at det skal være litt sånn måne- og kosmisk-aktig. Det ser du jo på teksturen på bokstavene der, og selve hvitfarge, og veldig clean, vil jeg si. Jeg ser også at den her ser ut til å være rosa-ish i selve farge på veska. Jeg tippet det kommer til å bli ganske søtt. Jeg har hørt at det her skal smake hva en av sukkerspinn-aktig. Usikker på om det stemmer, men jeg har i hvert fall også hørt fra mange at dette er en av de beste. La oss bare smake den. Jeg er excited for å finne ut hvertfall. Den her lukta nesten ingenting. Ok, jeg hopper i det. Altså, I mean, det er godt, men... det er godt, men...
veldig søtsterk ettersmak her også, men på en annen måte. Jeg tror det bare ettersmaken som litt sånn, det nesten blir sånn sukkerspinn samtidig som sånn tiggesubabubaktig ettersmak egentlig. Kinda litt mer syrlig i smaken sin. Det var veldig søtt, og det smaket egentlig som sånn skikkelig sukkerbombe jordbærsaft, egentlig. Ja, jeg mener, det er basically saft det her. Det er liksom det lille ekstra, du kjenner at det er noe mer enn kun saft, men det er sånn essential i bare det det smaker. Jeg er sånn jævla premium saft, kan du kalle det. Jeg tror denne her blir veldig mektig. Jeg tror nok det er det typen drikke du tar veldig få sup av, og at det blir liksom veldig masse da, om du skal drive og drikke masse av det. Jeg sa egentlig for så vidt det om den forrige også, men sånn Ice Pop versus Metamoon, så vil jeg si at i forhold da, så er det masse, masse lettere å drikke masse av den her enn den her. Jeg tror jeg liker Ice Pop best så langt. Det er ikke til å si at den her er dårlig heller, men jeg var ikke så fan av den. Jeg liker at alle sammen er veldig sterke på smak. Det kan jeg appreciate. Honestly, litt skuffet av den her. Jeg forventet kanskje at den skulle være best av de fire her. Og noe sier meg at de her to kan da være ikke min greie, egentlig. Fordi den her er liksom appelsin. Jeg er ikke veldig glad i sånne citrusaktige appelsinting. Fanta og sånn, ikke min greie. Lemon lime, det går litt for det samme, men det er litt hit or miss der. Det er mulig. Jeg kan like litt sånne eple-type ting. Jeg kan like lemon-aktige ting. Så det spørs. Veldig åpen for dem uansett, men jeg tenker bare det er sannsynligvis da, så kommer vi til å like en av dem her to best, og i så fall er det den, thus far. Så litt skuffa den her på en måte. Jeg tenker en sterk 5 av 10, eller eventuelt en svak 6 av 10. Definitivt verdt å prøve ut hvertfall, men jeg vet ikke om det er den jeg ville gått for om vi skulle kjøpt en av dem her da, med tanke på at det er jævla dyrt, som sagt. Jeg tror det hadde vært ganske safe bet å kjøpe den her først, egentlig. Nei, altså, den er jo god. Jeg tror det er svak 6 av 10 på den her. Ok, jeg er tilbake. Den neste smaken vi skal prøve ut er Prime Lemon Lime. Ok, spent på den her. Dette kan honestly kinda gå begge veier. Åpner den opp. Ok, lukter veldig lime, hvertfall, definitivt. Veldig citrusaktig, litt surt, kanskje. Ja, det er ganske mildt lemonade-aktig. Definitivt svakt lemonade som er masse sterkere og syrligere og surere enn det her. Den er litt sånn spicy, ikke på den måten at det er sterkt, men på den måten at det kikker litt. En ting jeg begynner å tenke over, though, nå er jeg på smak nummer 3 her, og det som er litt kult med Prime, det er at det er en sånn distinctive Prime-smak, på en måte. Sånn, alle de tre her smaker ganske forskjellig, dem jeg har prøvd så langt. Men det er en sånn type fellesnevner i alle sammen som har et eller annet i smaken som bare smaker Prime, om det gir mening. Og det er jo liksom bra som branding-messig da, at du på en måte, du merker at du drikker samme greie også. At det henger sammen, det liker jeg litt. Ganske frisk, men jeg tror nok bare det at de ikke er så veldig into sånne lemon og lime-greier. Det er akkurat som at det svir på en måte litt sånn ever so slightly på tunga mi, på en måte, når den kommer i kontakt med den her. Som sagt, det er ganske limonade-aktig med litt hint av lime, men samtidig er ikke det alt for surt, ikke alt for syrlig. Det er liksom type god mildhet der, blandet opp i det, og det gjør det i hvert fall masse mer drikkbart for min del. I vil si det er ganske godt, til og med for meg som ikke er så veldig into sånne ting, og jeg skal prøve å ikke være for biased med tanke på det heller, med tanke på at mange folk liker sitron og lime. Det er bare det at de tilfeldigvis ikke er så veldig into sånne type smaker. For det er det meant å være, regardless av mine preferanser eller ikke, så vil jeg si at denne kanskje er en solid 6 av 10. Jeg vil si at det er ganske accurate. Ok, så langt er sånn Prime egentlig ganske jævla godt, og det er sånn du får lyst til å drikke den, og det er liksom, det er forfriskende. Det er fristende når du kommer hjem etter jobb eller skole, liksom, og ta det litt mer av det her. Men det er liksom ikke, ingen av dem har vært sånn, wow, det er sånn drit fucking skott, liksom. Det er liksom, det er litt over greit, på en måte. På en positiv måte, I guess. Jeg bare har ikke blitt så wowa av det, akkurat ennå. Den her er i hvert fall den med minst ettersmak, thus far. Ok, da er vi på siste smak her, og den kamuflerer seg litt med skjorta mi her. Dette er da Prime Orange. Kanskje det minst kreative navnet på en måte. Farge er oransje, den heter Orange. Det er åpenbart en appelsinsmak. Altså, den her er litt sånn, det kan sikkert minne mer om eple, som jeg er ganske ok med, og jeg liker eplejuice og sånn veldig godt. En ting jeg bare ikke kan få dra, though. Sånn tropisk, eller citrusaktig, eller ei. Sånn eple og pære og enkelte, til og med sitron og sånt, kan gå greit. Men jeg bare, jeg tegner streken på appelsinjuice og sånne type ting. Det bare er ikke godt. Igjen, det her er bare himmelsk ironisk med tanke på at profilbildet mitt er en appelsin. Jeg gidder ikke å gå inn på det her. Det er en grunn til det, en annen grunn. Men jeg liker ikke faktisk godt sånne type appelsinsmaker. Så sannsynligvis liker jeg ikke det her sånn ekstremt godt. Men vi får se. Ok. Ja, lukta definitivt appelsin. Jeg vil ikke si det lukta bare sånn appelsinjuice heller, men jeg har kjent den lukta her før på et eller annet appelsinprodukt. Litt usikker på hva, da. Jeg lurer litt på om den type Capri sånn, eller noe, som lukter sånn. Jeg er litt usikker. Ok, hell, vi hopper i det.
Ok, det var litt sånn langvarig ettersmak. Litt drøy. Jeg føler at du kjenner masse kokosvannet her. Du kjenner også her, på alle fire smakene nå, at det er en eller annen sånn fellesnevner. At det smaker prime. Det er vanskelig å sette fingeren på hva som gjør det. Det kan være det bare er at han bruker kokosvann i alt, jeg er usikker. Men jeg kjenner prime-smaken her også, i tillegg til appelsin-greieren. Ok, you know what, jeg får nesten litt sånn, det smaker åpenbart veldig appelsin. Jeg vet ikke om det er vits å si en gang, men det gjør det. Men jeg føler nesten at jeg får litt sånn, et lite hint, altså mango eller banan, eller noe sånt i tillegg. Og det kan da hjelpe smaken en god del for min del, da. Dette er definitivt den verste av dem, men ikke ille. Jeg føler prime er liksom, de tar ting som jeg kanskje ikke liker veldig godt til å begynne med. Men de gjør det på en veldig sånn, brukervennlig måte. Sånn at til og med folk som er, som ikke er så veldig into sånne type smaker, kan på en måte enjoy dem. Til hvert fall en relativt stor grad. Ok, hadde jeg vært i butikken, jeg hadde ikke kjøpt den her. Jeg hadde ikke kjøpt den her, jeg hadde kanskje kjøpt Metamoon. Ice Pop hadde jeg nok sannsynligvis kjøpt. Og sikkert et par andre Prime-smaker også, som ikke har smakt enda, men som jeg regner med at jeg kommer til å like. Og jeg vil få hendene mine på den grape-smaken, altså. Anyway, poenget mitt er at dette er ikke ting som jeg hadde kjøpt sånn typisk, men bli servert det, så klarer jeg å faktisk enjoye det. Dette er også ganske mildt, egentlig. De går ikke alt for sterkt ut, så det blir ikke sånn supersirlig og skarpt, på en måte. Det er egentlig ganske godt ord for begge de to siste her. Det er en veldig sånn rund smak, på en måte. Det er ikke skarpt. Enten forstår du det her, eller så gjør du det ikke, og jeg er bare veldig autistisk. I don't know. Veldig distinktiv lukt, hvertfall, på den her. Ettersmaken er faktisk ganske nice. Den er faktisk ganske nice. Dette er jo den minst gode for min del, og sånn generelt, vil jeg si. Og de fire her. Så jeg tror nok at det er appropriate med en 5 av 10. For den her, vil jeg si. Fristet til å si 4, men 5 med tanke på at den var så brukervennlig, som jeg kalte det. Og ettersmaken var god, og banan og mango hintet. Var ganske digg. Ja, vet du hva? 5-5. Lowkey pushet på 6 når jeg tenker på det. Ok, så det var mine 4 første prime-smaker. Generelt inntrykk. Ganske godt, sånn over average godt, men ikke sånn wow, dritgodt liksom. Noen smaker bedre enn andre. Alle smaker veldig distinktivt. Samtidig som de skilles ut på hver sin måte. Og det liker jeg, det er nice. Ganske godt inntrykk av prime så langt. Jeg håper det kommer i butikken. I hvert fall noen av smakene. Det er ting som jeg på en måte vil drikke på en ganske vanlig basis. Men det kommer ikke til å skje at jeg kjøper inn fullt av sånne for 200 kroner per flaske, liksom. Det er bare nei. Så jeg bare håper at det blir liksom en mainstream nok ting til at de ender opp i alle butikker, sånn etter like vanlig som å finne Powerade, liksom, i butikken. Om det så koster 50 kroner da, for en flaske. Jeg hadde kjøpt det. Så det sier litt med tanke på hvor digg det er å drikke det. Men sånn som det er nå, ikke noe jeg kommer til å kjøpe regelmessig i det hele tatt. Men jeg har veldig lyst til å smake de smakene som jeg ikke har smakt enda, i hvert fall sånn en gang. Så jeg skal prøve å få tak i et par andre også for en ny video eventually. Prime er poppis her om dagen. Mange ser på videoer av det, mange kjøper det, mange får prøvd det. Massevis av mening å gå rundt om det. Har du prøvd Prime? Fortell meg hva du syns, hvordan smaker du har smakt. Gjerne anbefale meg noe nå, hvis det er noen du har smakt som vi ikke viser frem i denne videoen her. Hadde vært kult. Og ellers mer generelt, fortell meg hva dere vil se smakstestvideoer på i fremtiden. Med det sagt, takk for at du så på, trykk abonner, bli med i vinteren min i dag. Så snakkes vi i neste stream eller video. Bye bye!